skal vi se på oppgave B, som er av litt mer komplisert natur. Dette kalles gjerne en irrasjonal ligning. Det vil si at vi har en variabel i en kvadratrot. Og irrasjonale ligninger skal man være litt mer forsiktig med når man transformerer. Vi starter med 5 minus x her, skal da være lik x minus 1. Hva er det som er problematisk med den ligningen her? Jo, det er kvadratrotstegnet. For kvadratrot er et irrasjonalt tall, og dermed så ønsker vi på en måte å fjerne kvadratrota fra ligningen. Hvordan kan vi fjerne kvadratrot fra en ligning? Det er ikke alltid lett å gjøre det, men her kan vi gjøre det. Siden kvadratrota er isolert på venstre side, så kan vi opphøye venstre og høyre side i annen. Det vil si vi kan kvadrere. Så den første transformasjonen vi gjør nå, er å opphøye i annen, høyre og venstre side. Da får vi kvadratrota av 5 minus x opphøyd i annen er lik x minus 1 opphøyd i annen. Men nå skal vi være litt forsiktige. Fordi vi skal ikke si at det er ekvivalent, men vi skal si at den ene medfører den andre. Så det er ikke toveispiler her. Så hvis denne er korrekt, så er ikke det bare den ligningen her som er oppfylt. Det betyr med andre ord at løsningsmengdene til de to ligningene her er ikke de samme. Ok. Det det sier her er at løsningsmengden av ligning som vi skal løse, er en såkalt delmengde av løsningsmengden av denne ligningen her. Det vil si at denne ligningen her har flere løsninger enn denne ligningen her. La oss gi oss selv litt intuisjon. Hvorfor ikke tegne opp ligninger i et koordinatsystem? Og så ser vi hva som skjer. Da er vi inne igjen hos GeoGebra, og vi har lyst til å utforske den ligningen som vi jobber med. Vi bruker nå y er lik, og så skriver vi square root, SQRT, og så tar jeg parentes, så kommer kvadratrot. Og her skal jeg da skrive 5 minus x. Så her får vi grafen til kvadratrot av 5 minus x. Det neste vi gjør er å skrive opp den høyre siden, og da er det y er lik x minus 1. Så vi ser jo av det blotte, med det blotte øynene her, at vi har bare én løsning, og ikke to. Men legg merke til hva som skjer her. Vi ser at denne grafen her, den ser ut som en parabel, ikke sant? Men bare vrid andre veien. Så på en måte så har y- og x-aksen byttet roller når vi ser på x i annen funksjon. I tillegg så ser dere at det som er under x-aksen her er nå på en måte borte. Og hvorfor er det sånn? Jo, fordi at kvadratrotstegn er ikke definert for negative verdier i kvadratrotstegnet. Så la oss se hva vi skal gjøre for å prøve å finne den manglende delen her. Jo, da kan vi skrive det negative uttrykket y er lik minus kvadratrot av 5 minus x. La oss se hva som skjer da. Y er lik minus SQRT, og så skriver vi 5 minus x. Og der ser dere at nå har vi på en måte fyllbyrdet den manglende delen her. Og
Nå ser vi det at hvis vi nå lar linja krysse begge disse to kvadratrøtterne, så har vi to løsninger. Så det er egentlig det som skjer da, når vi kvadrerer kvadratrota i annen, så forsvinner det minustegnet der, og så får vi bare den øvre delen av parabelen. Så det andre løsningen som vi på en måte finner, det er den løsningen her, som da ikke er løsning av det opprinnelige. Av det opprinnelige ligningen. Så kan vi da bare lese av skjæringspunktene her. Det er den, og det er den. Ok, så la oss gå tilbake igjen. Så nå har vi da fått en god forståelse for at her har vi en løsning, mens her har vi to løsninger. Så en av de løsningene her er ikke den samme som er ikke da lovlig løsning her. Ok, la oss fortsette. Denne her er ekvivalent med, og nå gjør vi ingen transformasjon, vi bare regner ut hva venstre og høyre side er. Så vi trenger ikke si hva slags transformasjon vi gjør her, for vi gjør ingen transformasjon, vi bare regner ut. Når du tar kvadratrota opp i annen, da får vi tallet tilbake. Her får vi andre kvadratsetning, det er da x i annen minus 2x pluss 1. Nå er vi tilbake igjen til transformasjoner. Så igjen her, nå vil vi flytte venstre side over hit, for da samler vi alle ledda på høyre side. Legg merke til at vi har x i annen her, så vi har en annen grads ligning av en unkjent. Så vi da trekker fra 5 minus x, det er da transformasjonen vi gjør, for da forsvinner den og kommer over dit. Da får vi, og dette er igjen ekvivalent med, 0 er lik x i annen minus 2x pluss x, for det, når vi flytter over så blir det pluss, minus 2x pluss x, det blir minus x, pluss 1 minus 5, det blir minus 4. Ok, denne ligningen her har ingen umiddelbar løsning, så her må vi bruke ABC-formel for å finne løsninger. Så her skriver vi bare ABC. I oppgaven så var det oppgitt to løsninger, men i et tilfelle her så må vi regne ut. Da får vi at x er lik b, bare for å ha her, 0 er lik x i annen minus x minus 4. Da er a lik 1, for det er koeffisienten for en x i annen ledde. B er lik minus 1, for det er koeffisienten for en x ledde. Og c er lik minus 4, som er c-koeffisienten. Da får vi at b, som er minus minus 1, da. Husk at ABC-formen er sånn som det her. X er lik minus b pluss minus. Kvadratrot av b i annen minus 4ac delt på 2a. Ok? Så nå setter jeg inn den. Så det blir minus minus 1. Pluss minus b i annen, første kvadratrot. B i annen som er minus 1 i annen minus 4 ganger 1, som er a, ganger minus 4. Dele på 2 ganger a, som er 2 ganger 1. Og dette her er lik, da fortsetter vi, skriver ikke x er lik der, vi bare fortsetter fra den x-en her, lik her. Minus minus, det blir pluss 1, så det blir 1 pluss minus, kvadratrot av hva for noe? Dette blir minus 1 i annen, det er 1,
Minus minus blir pluss. 4 ganger 4, det blir pluss 16 da. Deler på 2 ganger 1 som er 2. Som er da lik. Dette er da kvadratrot av 17, så det blir 1 pluss minus kvadratrot av 17 deler på 2. Og her kan vi ikke gjøre noe mer, for kvadratrot av 17 klarer vi ikke å forenkle. Men en av dem her er løsning, og den annen er ikke løsning. Så nå skal vi da teste om denne løsningen her faktisk er løsning av denne øverste ligningen. Husk at disse to løsningene er løsning av denne ligningen. Men en av de løsningene her er ikke løsning av denne ligningen. Spørsmålet er hvilken. For å gjøre det så trenger vi litt ny plass. Så vi skriver resultatet vi har fått hit. Så vi vet at x er lik 1 pluss, nå skriver de ut, 17 delt på 2, eller x er lik 1 minus kvadratrot av 17 delt på 2. Ok? Og nå skal jeg da teste. Så da kan jeg fjerne det, for dette er bare mellomregning. Så skal vi da teste. Tester. Så tester jeg først den løsningen her. X er lik 1 pluss kvadratrot av 17 delt på 2. Så må vi sette inn i venstre og høyre side. Men legg merke til at dette her blir ikke spesielt enkelt. Venstre side er jo da kvadratrota av 5 minus alt dette her. 1 pluss kvadratrota av 17 delt på 2. Så vi får kvadratrot i kvadratrot. Mens høyre side er da x, som er løsningen vi fant, 1 pluss kvadratrot av 17 delt på 2 minus 1. Hvordan vet vi om venstre side og høyre side er lik? Vi kan jo regne ut ved kalkulatoren, så ser vi at vi får de samme tallene. Men sånn rent analytisk så er det ikke spesielt vanskelig å teste at venstre side er lik høyre side her med den løsningen her. Så hva er en annen måte å teste på, som vi kan finne ut hvem av disse to løsningene her er den korrekte? Vel, det vi kan er å se på høyre side her. For det vi vet er at dette tallet her er alltid positivt. Når vi tar en kvadratrot av et tall, så får vi alltid et positivt tall. Det betyr at dette tallet her ikke kan være negativt. Så det er så x minus 1. Så for hvilket, for er det for denne eller denne verdien at høyre siden blir negativ? Så da er det greit å se sånn cirka hvor store disse tallene her er. 1 pluss kvadratrota av 17 delt på 2, det er da 1, 16, kvadratrota av 16 er jo 4, så det blir 5 sånn cirka. Så dette er sånn cirka 2,5 da. Mens 1 minus 17, det er da cirka 16 da, delt på kvadratrot av 4, som er, nei, 16 som er 4, minus 1 er 3. Dette her er sånn ish, minus 3 todeler. Så for løsningen, jeg kaller det kandidaten da, for det er jo ikke en løsning, det er en kandidat. X er lik 1 minus kvadratrot av 17 delt på 2. Så er høyre side negativ. Det vil si at høyre side, som er da x minus 1, er da lik, sett inn den her, 1 minus 17 delt på 2 minus 1, som er da minus 2 delt på 2, som er da lik 1 minus 17, 2 minus 2 delt på 2, som er 1. Kan vi trekke fra her, så blir det minus
minus 1 minus kvadratrot av 17, det skal være kvadratrot der, og kvadratrot der, beklager, deler på 2. Og dette er negativt. Så da har vi vist at for denne løsningen her, så er høyresiden negativ, men det kan han ikke være, for her står det pluss foran den kvadratroten her. Så med andre ord, eneste løsning, så løsningsmengden er da lik kun denne løsningen der. 1 pluss kvadratrot av 17 delt på 2. Yes.